Jeg heter Marianne Konov, og jeg kommer egentlig fra Røros. Men jeg havnet her fordi mannen min var odelsgutt på gården her. Han er 8. generasjon. Hans mor vokste opp her, og da var det drevet som Granum kristelig pensjonat fram til 1975. Tidligere så har det jo også vært veldig mye interessant historie. Det har vært vikingegård og lensmannsgård, skysstasjon. Tyskerne var her under krigen, det er en tyskerbunker. Altså, det er jo et gammelt tun som vi nå, når vi kom hit i 2013, begynte å restaurere. Og så ønsker vi jo, når vi startet opp her, så har vi jo startet med litt kafé. Vi har hatt forskjellige kulturarrangementer, konserter og gjort litt forskjellig. Ja. Så vi har jo gjester her som sykler dresin langs Valdresbanen, og folk som går turer i flotte turområder. Det er jo masse fin sånn kunst med erfaringsstoler rundt omkring i landskapet her. Så folk går for å se det, og det kommer mange som sykler rundt Randsfjorden. Det er veldig flott å sykle her. Folk som drar ned til Dokkadelta, Våtmarkssenter og padler kano. Og vi serverer jo også lokalmat fra mange av leverandører rundt her, så vi har jo blant annet hjortekjøtt fra Setton gård på andre siden her. Flatlin gård leverer kjøtt, og vi har bringebær fra Nordre Sand. Vi lager ostekake og serverer bringebærsyltetøy på frokosten. De som sykler rundt Randsfjorden, de sykler jo forbi Eplehagen, og de sykler forbi bringebærgården, og så kommer de her og får eplesaft og spiser bringebær. Så det er jo litt morsomt da, å knytte opplevelser sammen med maten og knytte det til Søndre Land. Da. Så nå kan en oppleve pensjonatet med rom og utsikt og atmosfæren som var her på 50-tallet. Og du kan få overnatte i rom med tema fra skogen, fra Kristine Storm Munch som var prestefrue her. Det er vandringsruter, gamle rideveien har et tema her. Vi prøver å ta de ressursene som er på stedet her og få dem fram og lage en hjemmekoselig atmosfære. Sånn at folk kan kose seg og hygge seg både med overnatt og være her og nyte utsikten. Vi synes dette er en veldig flott perle som har ligget nå i litt sånn tornerosesøvn og bortglemt. Men det å få fram det og den historien og det som er på stedet her har vært veldig moro.